connection also to our headquarters is important for this development of these new industries. Her har vi et helt spesielt miljø på biotech-siden som åpenbart kan samhandle, samarbeide, utvikle ting sammen med det blå. Bioøkonomi kommer til å være en del av løsningen på den nye oljen. Veldig målbevisst med internt i Nortura i mange, mange år. Det å få fokuset på at det faktisk ligger ganske store verdier i restråstoffet.